Kommunisme brukes både til å beskrive en ideologi og den politiske praksis under regimer som er blitt betegnet som kommunistiske, slik som i Sovjetunionen, Nord-Korea og på Kuba. Det finnes ingen enhetlig kommunistisk ideologi. Det er likevel mulig å peke på noen felles grunnleggende tanker som kretser rundt menneskets frigjøring og fellesskap. Sammenhengen mellom disse ideene og de regimene som er blitt, eller blir regnet som kommunistiske, kan ofte være vanskelig å finne. Knapt innenfor noen annen politisk retning har det vært større forskjell mellom liv og lære. Forskjellen mellom de ulike regimer og systemer som er blitt kalt kommunistiske, er også så store at det ikke er åpenbart at de faller inn under et begrep kommunisme. Det er strengt tatt bedre å snakke om kommunister i flertall. I Norden har vi hatt flere kommunistiske partier. Norges kommunistiske parti er i dag det eneste selverklærte kommunistiske partiet i Norge. Rødt omtaler seg ikke lenger som et kommunistisk parti. Engels står ved siden av Marx som den moderne sosialismes betydeligste teoretiker. Det man i dag helst forbinder med kommunistisk ideologi, er tankeretninger som bygger på teorier utviklet i fellesskap av Karl Marx og Friedrich Engels. Av disse var Marx den viktigste. Kjernen i den kommunistiske idé, slik den kommer til uttrykk hos Marx og Engels, er den menneskelige frigjøring. Det vil si frigjøring fra all slags ytre tvang, fra lønnsslaveri og fremmedgjøring. Målet er menneskets mulighet til å utfolde seg fritt. Det er vanlig å forbinde kommunistisk ideologi med likhet. Men kommunismens likhetskrav er mer et middel og en forutsetning for å nå målet om frihet. Tanker om et samfunn preget av likhet og bygget på felles eiendom er imidlertid eldre enn Marx. Vi finner ideen blant annet hos tidlig kristne og hos reformteologer i middelalderen. Under den franske revolusjonen i 1789 var det en episode med et forsøk på å skape et kommunistisk samfunn, knyttet til François Babeuf, basert på produksjonsfellesskap og felleseie av jord. De dannet en hemmelig organisasjon, kalt De likes sammensvergelse. Men denne ble avslørt, og Babeuf ble henrettet. I årene etter at Napoleonskrigene endte i 1815, dukket det opp en rekke framstillinger av hvordan framtidens idealsamfunn skulle se ut, basert på ideer om likhet og fellesskap. Flere av de utopiske sosialistene, som disse er blitt kalt, forsøkte å sette sine tanker ut i livet ved å danne lokale samfunn bygget på sine teorier. Karl Marx utviklet mye av det teoretiske grunnlaget for kommunismen. Karl Marx formulerte sin teori om det kommunistiske samfunn i opposisjon til de utopiske sosialistene. Han mente kommunismen ikke kunne komme som et resultat av ideer om idealsamfunnet, men ville være et resultat av en lengre historisk prosess. Alle historiske samfunn, det vil si antikkens slavesamfunn, feudalismen og kapitalismen, hadde vært klassesamfunn, altså basert på en klasses utbytting av en annen. Kapitalismen, mente Marx, ville derimot bli avløst av et klasseløst kommunistisk samfunn, med felleseie av produksjonsmidlene. Fordelingen av produksjonens resultater ville ikke lenger være basert på privilegier eller rikdom, men foretas etter behov. Marx hevdet at et kommunistisk samfunn ikke ville kunne oppstå over natten. Etter at proletariatet, hans foretrukne begrep for arbeiderklassen, hadde overtatt makten, ville det være en periode med proletariatets diktatur, før det klasseløse samfunn var etablert. I denne overgangsperioden ville det fortsatt eksistere ulikheter og andre levninger av det gamle samfunn. Men i det høyere stadium av det kommunistiske samfunn ville arbeidsdelingen være avskaffet, og skillet mellom fysisk og åndelig arbeid forsvinne. Marx uttalte seg ellers ikke i detalj om hva proletariatets diktatur innebar. Dette ble nærmere presisert av en av hans etterfølgere, Vladimir Lenin. I klassesamfunnene, mente Marx, var statens rolle primært å være garantist for den herskende klasses maktutøvelse.
Under kommunismen, der det ikke lenger eksisterer ulike klasser, og dermed ingen grunnleggende motsetninger, hadde staten ikke lenger noen funksjon. Den ville derfor svinne hen. Lenin framhevet betydningen av en revolusjonær teori og et revolusjonært parti for å kunne gjennomføre en revolusjon. Blant dem som hadde fått størst politisk betydning av Marx etterfølgere, er Vladimir Lenin, Sovjetunionens første leder, og Mao Zedong, president i Folkerepublikken Kina. Lenin framhevet betydningen av en revolusjonær teori og et revolusjonært parti for å kunne gjennomføre en revolusjon. Han foretok også en analyse av imperialismen som i årene før Første verdenskrig hadde utviklet seg, og fått vesentlige nye trekk i forhold til hva den hadde på Marx' tid. Lenin arbeidet også videre med spørsmålet om statens rolle under sosialismen. Han understreket at begrepet proletariatets diktatur ikke sier noe om styreformen under overgangsperioden til kommunismen, men om klasseinnholdet i maktutøvelsen. Formene for den borgerlige stat er svært forskjelligartet, skriver Lenin. Men deres vesen, deres egentlige natur, er det samme, nemlig et uttrykk for borgerskapets makt, borgerskapets diktatur. Tilsvarende ville overgangen fra kapitalismen til kommunismen frambringe en mangfoldighet av politiske former. Men kjernen i saken er at arbeiderklassen har makten, altså proletariatets diktatur. Mao i Kina mente at det var de enorme bondemassene som utgjorde det revolusjonære potensialet, mens marxistisk teori tradisjonelt hevdet at det var arbeiderklassen som representerte den revolusjonære klassen, mente Mao at det i Kina var de enorme bondemassene som utgjorde det revolusjonære potensialet. Mao skapte også et nytt politisk verktøy, den såkalte masselinja. Ifølge denne skulle kommunistene lytte til og lære av massene. Denne lærdommen skulle oppsummeres og formuleres i en politikk som så skulle settes ut i livet gjennom å engasjere massene. For å hindre tilbakefall til kapitalismen lanserte Mao ideen om kulturrevolusjon. Massene, særlig ungdommen, ble oppfordret til å kritisere de medlemmene av kommunistpartiet som etter Maos mening ønsket å gjenopprette kapitalismen. Samtidig skulle ideologiske forestillinger fra det gamle samfunnet kritiseres og bekjempes. Etter kommunistregimenes sammenbrudd i Sovjetunionen og Øst-Europa omkring 1990, var det en utbredt oppfatning at kommunistisk ideologi hadde spilt fallitt og bare hadde historisk interesse. Men under nyliberalismens krise på starten av det 21. århundre har interessen for kommunistiske ideer igjen tatt seg opp. Diskusjonen har vært preget av en utbredt oppfatning om at man må bryte med den marxistisk-leninistiske tradisjonen. Det er blitt uttrykt sterk skepsis til hvordan parti og stat har fungert under de kommunistiske regimene. Stalin var Sovjetunionens leder fra 1924 til sin død i 1953. Den russiske revolusjonen i 1917 endte med at det såkalte Bolsjevik-partiet tok makten og opprettet Sovjet-Russland, senere Sovjetunionen. Allerede tidlig i 1918 skiftet Bolsjevik-partiet navn og kalte seg kommunistparti. I mellomkrigstida var Sovjetunionen det eneste landet som ble regnet som kommunistisk, med unntak av Mongolia, som ble en egen sovjetrepublikk i 1924. Etter andre verdenskrig tok kommunistene makten i en rekke land. I Øst-Europa og Nord-Korea skjedde dette hovedsakelig som følge av sovjetisk kontroll over områder erobret under felttoget mot Hitler-Tyskland og Japan. Andre steder, som Kina, Vietnam og Kambodsja, vant kommunistene makten som resultat av langvarige folkekriger eller etter opprør mot et diktatur, som på Cuba. De kommunistiske regimene var og er svært ulike. Mange av regimene har også endret seg betydelig i løpet av sin historie. Det kan likevel pekes på enkelte fellestrekk. I landene under kommunistisk styre ble verdien av manuelt arbeid oppvurdert, helsestell og utdanning sterkt utviklet,
og det ble skapt et sosialt sikkerhetsnett for befolkningen. Politisk var regimene ettpartistater, basert på en ideologi og med sterk undertrykking av politiske og sivile rettigheter, som ytringsfrihet, forsamlingsfrihet og lignende. I Sovjetunionen ble det, særlig i Stalin-tiden, bygd ut et omfattende nett av fangeleirer, der det i tillegg til kriminelle var mange politiske fanger. Etter Stalins død ble Gulag avviklet, og de fleste politiske fanger slapp etter hvert fri. Også i andre kommuniststater var det politiske fanger. I Sovjetunionen forekom det i Stalin-tiden flere omfattende deportasjoner av såkalte kulakker under kollektiviseringen av jordbruket i 1930-årene, og av enkelte nasjonale folkegrupper under den andre verdenskrig. Mange omkom under disse deportasjonene. I noen land forekom det perioder med omfattende terror. Mest kjent er den store terror i Sovjetunionen under Stalin-årene 1937-1938, og i Kambodsja under Pot-regimet i 1975-1979. Den økonomiske utviklingen i disse landene har vært preget av perioder med sterk vekst, men også med store økonomiske vanskeligheter. En feilslått økonomisk politikk bidro til store sultkatastrofer i Sovjetunionen i 1932 og 1933, og i Kina omkring 1960. I begge tilfeller omkom mange millioner mennesker. Kommunistregimene i Øst-Europa falt i 1989, og to år senere brøt Sovjetunionen sammen. I Kina ble det etter Maos død ganske snart innført en form for kapitalisme, slik at det kan stille spørsmål ved om Kina kan kalles for en kommunistisk stat.